velkommen til Det kulturelle alibi. Nå sitter jeg her sammen med kunstneren Yngve Nesheim og Nils Olav Bø. Og jeg håper dette skal bli en interessant opplevelse, for her er det spesielle teknikker som er brukt med at det er to kunstnere som maler og arbeider med bildene sammen, og er relativt kjente. Så jeg ønsker dere velkommen til en rundtur der vi ser på bildene deres. Det jeg lurer på er, hvordan kommer dere frem til det felles uttrykket i bildene deres? Det varierer. Altså, en kan for eksempel begynne å male himmel, den andre kan begynne å male grunn. Og så møtes vi i horisonten. Og så kan vi sette oss ned etterpå og diskutere hva vi vil ha i flaten. Så lager vi masse skisser, og så går vi og maler det ferdig. Mm. Og da står vi og maler på ett og samme bilde. Da, vi kan jobbe på to bilder som vi veksler med, og liksom, alle slags varianter på dem. Så dere bruker mye skisser i forarbeidet? Ja, noen ganger bruker vi skisser sånn at alt er klart på førhand. Andre ganger går vi rett på bildet liksom, og jobber samtidig på ett og samme bilde. Og det er jo veldig utfordrende. Da skjer jo veldig mange ting på veien også. Ja. Så er det jo det at vi, når man jobber individuelt som kunstner, så har man ikke den der, altså her så får du det gratis, at du får kritikk hele tiden. Altså det er en annen person som hele tiden forholder seg til det du gjør, ikke sant, og omvendt. Kan du, Nils Olav Bø, forklare oss hva installasjonskunst er for noe? Jeg bor med skulptur, det jeg kaller den førhandsskulpturen, og så installasjon med forskjell på en skulptur, som en tradisjonelt tenker en skulptur oppe på sokkel. Og hvis du jobber med installasjon, så går du utover den sokkelen og tar i bruk rommet. Sånn at rommet blir en ramme, på samme måte som i et maleri har en ramme, et format. Så er rommet formatet. Men da vi stiller ut nå er vår forrige utstilling, første utstilling vår hadde vi i Oslo for 1,5 år siden. Og så har vi hatt to utstillinger i høst. Og den utstillingen i Oslo, den for 1,5 år siden tok vi for oss kun menneskefiguren i bildet, helt konsekvent. Og den utstillingen i høst var kun naturen. Så dine utstillingen her er en symbiose av de to tingene. Da vi har med bilder fra de to utstillingene og så nye hovedverk. Her kan vi fortelle, sånn som vi snakket om tidligere, at en begynner med grunn å male, og den andre begynner med himmelen, og så møtes vi bokstavlig talt i horisonten. Og da har vi lagt grunnlaget for bildet, og så setter vi oss ned og setter en diagnose og jobber med skisse, hva vi skal putte i bildet. Og så kaster vi ballen att og fram, og så blir vi enige om ting, så går vi på bildet og maler samtidig. I dette tilfellet her så er det disse to hestene. Dette bildet ser ut som det er inspirert av surrealismen. Er det det? Ja, det er jo det er en slags form for surrealisme. Altså, litt naivt. Ja. Så litt absurditeten er vel kanskje noe som er kanskje veldig mange av de bildene våre. Noe et eller annet absurd. Vi bruker veldig mye gråtoneskala, så bare legger vi til en tone eller en farge, liksom. Det at to kunstnere jobber sammen på arbeidet, det er jo ikke noe som er helt vanlig i dag. Sånn rent kunsthistorisk sett så er det ingen nyhet. Det som kanskje er den store forskjellen er at den gangen det var vanlig å jobbe på den måten, så var man spesialisert i sine områder eller sine ting man malte. Og det er jo slett ikke den måten dere jobber på, har jeg forstått.
Dere jobber virkelig sammen om maleriene, både samtidig, og dere har ikke noen sånne spesialiteter. Så de produktene som henger på veggene er helt og holdent felles samarbeid, i aller høyeste grad. Det må kreve ganske mye å jobbe på den måten, tror jeg. Det har dere jo egentlig bekreftet også. Det krever nært godt vennskap, så det går jeg da ut ifra at dere har. Dere må ha en stor grad av respekt for hverandre. Det har dere påpekt selv, og det har jeg gått og tenkt litt over, at det må kanskje være det som må være det mest bærende i det. At man under arbeidet har respekt for hverandres arbeid og hverandres personlighet. En annen ting som jeg også har tenkt på er at dere nødvendigvis i et sånt samarbeid må gi hverandre noe. For ellers hadde det vel ikke vært noe hensikt for dere å gjøre det arbeidet dere gjør. Dere bryter en del grenser og en del forestillinger som vi har om det å jobbe med unik kunst. Og det i seg selv, kunne jeg nesten si det, det neste motesak, det er jo å bryte disse oppstilte verdiene som vi har. Men det som jeg også har tenkt over er at det dere har jobbet med, eller det dere gjør hele tiden, dere jobber i en prosess sammen som har stor betydning for dere som kunstnere. Men når dere presenterer en utstilling slik som dette, så må jeg jo si det som det er, at det er vel kanskje ikke samarbeidet dere som blir det viktigste for oss som publikum. Vi opplever utstillingen som en utstilling på linje med andre utstillinger, og vi ser det ferdige produktet som ett produkt. Og dere har servert oss en fantastisk fin atmosfære i galleriet. Jeg håper at resten av kunstpublikum i Stavanger syns det også. Ja, da sitter jeg her alene igjen da. Kunstnerne har gått, og åpningen er ferdig, og dere har sett på bildene til Nils Olav Bø og Yngve Nesheim, og da gjenstår det vel bare for meg å si takk for nå, og ønsker dere tilbake igjen neste tirsdag til Det kulturelle alibi. God kveld. Elbilen, elbilen, billig og god. Elbilen, elbilen. Miljøvennlig må du tro. Kvett elbil får du hos PO Executive AS på Grannes Sletta. Telefon 04 65 51 76. PO Executive AS, godkjent elbilforhandler. Elbilen, elbilen. Billig og god. Elbilen, elbilen. Miljøvennlig må du tro. Det finnes nesten ingen grenser for hva du kan leie hos Hillevåg Elektrodiesel på Forus. Hillevåg Elektrodiesel, de har en av Europas største utleieparker. Hillevåg Elektrodiesel finner du vis-à-vis Agrofedes slakteri på Forus. Nå har 93-modellene kommet til Motorhuset i Sandnes. Er du på jakt etter nytt stereoanlegg? Stikk innom en tonbutikk, så skal vi vise deg et lønnsomt regnestykke. I tillegg får du fri service og bytterett. Tekniks stereoanlegg kroner 299 per måned. Velg ton. Det lønner seg. Tilbringer 90% av vår tid inndørs, og luften er mer forurenset enn utendørs. Ved hvert åndedrag puster vi inn små partikler som pollen, midd, husstøv og bakterier. Dårlig inneklima øker risiko for utvikling av astma og allergi.
Pioner luftrensere fjerner partikler og gasser fra luften med elektret og kullfilter, så du oppnår ren og frisk luft 24 timer i døgnet. Bruk Pioner luftrensere til å støvsuge luften for deg. Det vil lungene dine sette pris på. Kommunikasjon.